Tor Skogland har sendt oss følgende historie. Det er innkalling til repetisjonsøvelse. Rulleførende offiser, en kaptein, sitter og ser på de soldatene han vil ha inn. Og det treffer han på Ole Olsen. Da sier sergeanten at han vil vi ikke ha inn. Han var full under hele førstegangstjenesten. Da svarer kapteinen at han må vi ha inn. Han er eneste ekspert på radiosamband. Ole Olsen blir kalt inn, og første oppstilling står han der går i reisen. Så går kapteinen bort til han og sier at jeg er veldig skuffet over deg. Er du nå full nå igjen? Jeg er ikke i repetisjon, da.